I en undersøkelse gjort årlig av Juristforbundet Student viser det at over 50% av studentene opplever negativ konkurranse ved de tre største jusfakultetene i Norge. Utropia ble spurt Trude Haugli, dekan på Jusfakultetet i Tromsø, og noen jusstudenter hvordan de opplever konkurransen og studentmiljøet her i Tromsø. Det å skape et godt studiemiljø er noe vi har jobbet med i veldig mange år, veldig sånn systematisk. Og studentene våre rapporterer både til NOKUT og til Juristforbundet at det er et veldig godt studiemiljø her hos oss. Også i Tromsø kjenner studentene på karakterpresset. Juristforbundet Student mener at presset kommer fra de store advokatfirmaene som bare vil ha dem med A eller B. Dette gir et feil bilde av arbeidslivet, mener de. De ønsker flere aktører på karrieredagene, både fra det offentlige og de mindre advokatfirmaene. Men jeg tror ikke det er ikke det som har skapt karakterpresset, fordi at det var jo der før vi hadde. Jeg hadde jo aldri hørt om arbeidslivsdag, og da jeg studerte, og karakterpresset var jo det samme da, eller kanskje verre. Mm. Så jeg tror nok ikke det er det som har skapt det, men det er med på å opprettholde det. Ja. Og det er riktig at det er en del arbeidsgivere som er veldig synlige på arbeidslivsdagene, og jeg hører jo blant studentene at de sier det er ingen vits å gå dit bare for å føle seg veldig dårlig, fordi at arbeidsgiverne liksom signaliserer har du ikke A, så er du ikke interessant for oss. Ja. For det er veldig mange som har et inntrykk av at de eneste jobben du kan få er på Tjuvholmen Aker Brygge, at du må ha et A eller B-snitt for å kunne få en jobb, og det er jo feil, fordi jeg tror mange, i hvert fall fra tidligere avdeling, så på en måte får et inntrykk av at det er kun det som finnes. Men sannheten er jo at selve arbeidsmarkedet er jo utrolig mye større. Det er bare en brøkdel der. Det Elsa har gjort her hos oss nå i vår, det er at de har hatt en egen dag med offentlige arbeidsgivere, hvor de har vært og markedsført seg. Og der var politiet, og der var NAV, og der var fylkesmannen, jeg tror kommunen var der. Det var en hel dag hvor de fikk komme med opplysning om hvordan det er å jobbe i det offentlige. Som eneste jusstudie i Norge har Tromsø 4 veker med praksis. Og det er over hele spektret. Det er jo små advokatkontor i små kommuner, på store arbeidsplasser, i det offentlige og i det private. Det eneste kravet er at det er en jurist der som kan være veileder under praksisoppholdet. Ja. Og det tror jeg er med på å gi våre studenter et mye mer sånn sammensatt og realistisk bilde av arbeidsmarkedet. Mm. Jeg mener i hvert fall at sånn som vi har i Tromsø, når vi har en egen ordning med praksisplasser, hvor alle nettopp har praksis, og det blir bare plassert et sted, er veldig positivt. Det gjør at mange ender opp på et sted hvor de kanskje naturligvis ikke hadde trodd at de ville jobbe, og fått åpne opp øynene for nye plasser. I undersøkelsen sa noen studenter at fokuset på karakterene ødela studiegleden. En var skeptisk til andre, og mer egoistisk selv. I Tromsø oppfordrer en studentene til å jobbe i kollokviegruppe, og eksamensformene åpner for samarbeid mellom studentene. Vi begynner jo fra dag 1 å prøve å bygge kollokviegruppe. Vi organiserer alle studentene våre som begynner kollokviegruppe. Sånn at vi ønsker jo at studentene skal samarbeide og bidra til å gjøre hverandre gode. Og vi kan kanskje fokusere enda mer på at det faktisk er lurt å dele. Det vi har sett tidligere, at de virkelig gode studentene, de deler. Og de blir bedre av det. Jeg tror eksamensformene har mye å si. Her i Tromsø er vi veldig heldige at vi har en veldig god eksamensform, hvor vi får prøvd oss selv. Både på skriftlig skoleeksamen, men vi får også prøvd oss selv på hjemmeeksamen, som vi skal levere i dag, og på muntlig eksamen. Og jeg tror at det styrkes ved at det ikke bare er pugg, men det handler om å diskutere problemstilling med medstudenter, og på en måte by litt på deg selv og by på dine argumenter. Altså om du har et argument som du bare går og holder på og ikke vil si til noen, så klarer ikke du å videreutvikle det. Du klarer på en måte ikke å bli en bedre student, bare å sitte og holde på egen informasjon. Du må dele på det for at du skal faktisk lære noe. Jeg tror nok studiekvalitetsarbeid er noe man må holde på med hele tiden. Og det å oppnå en god studiekvalitet innenfor et fakultet eller innenfor et universitet, det er hardt arbeid og jevnt arbeid, og med et klart fokus på at man ønsker at ting skal bli bra.